Knudbut. Hei. Oppe i strikk. Ja, da på Rukan, og så oppe i strikk. Det 84 meter. Ja, det gleder jeg. Gleder i magen? Ikke noe så mye, men... Snakker med deg på deg. Bruker du kvarter da på å komme seg? Ja, det gjør liksom sånn. Ja, det er vant.